litt kjapt om den statistikkgreia vi var gjennom på onsdag. Under data og analyse bortpå her, så skal de ha noe som heter dataanalyse, og til neste uke så må vi ha problemløser. Hvis de ikke har dem inn på Mac, så tror jeg det finnes noen installasjonsgreier borti hjørnet her på datafanen. Men på Windows så må vi gå på fil, alternativer, tillegg, så skal det stå Excel-tillegg her og start. Så huker vi av analyseverktøy og problemløser. Og dataanalysen har forskjellige funksjoner. Vi skal blant annet vise skriptlig statistikk nå, så skal vi vel vise regresjon, tror jeg, neste uke. Så vi trykker på det skriptlig statistikk. Vi velger inn dataområdet der. Og så velger vi et utdataområde. Det kan jo også selvfølgelig være på et eget regneark. Ok. Og da får vi opp mange statistiske verdier, om jeg kan kalle det. For opp minst størst sum, antall, gjennomsnitt, standard, feil, median og modus. Mye dere som går første år i hvert fall skal lære i statistikken, og som resten mest sannsynlig har vært igjennom. I tillegg så er det noe som heter kvartil. Og da har vi både kvartil X og kvartil Inc, det er inklusiv og eksklusiv. Det handler om hvordan man vekter om kvartilene kommer mellom forskjellige observasjoner. Jeg er ikke god på statistikk, så det her der får de ikke på eksamen da, for å si det sånn, hva kvartilink og kvartilekse og så videre. Men de markerer området og velger hvilken kvartil de skal ha. Første, med, altså andre eller tredje. For eksempel første kvartil.